Jeg har ikke respekt for kvinnelige preston. Ikke øynene til øyneste. Selv om hun påstendet til at Gud kattler seg. Norge har Gud ikke kattlet det. Gud ganger ikke møte som året. Og hans år sier til at biskoper, som også kan tøyes som omskjønnermenn, øynar konomenn, skulle være øynar konomenn, og tar skulle standa vel fyrir sin egna hus og bla bla bla. Så tar kunne ikke være koner til omøvligt. Og til visste man av, var man fullstendig grøyer iver inntil bare 4-25 år siden. Og så begynner jeg alltid flytta seg mer. Og til presset kommet fra heimen, fra heimsens anda, det ikke kommet fra Gode. God flytter seg ikke fra sin åre. Så vi har Nya testamentet, og vi skulle skipe oss som Guds menighet, og så hittar vi det på her, hever Gud givet oss nekkere løybøyninger, nekkere meginregler om hvordan vi skulle skipe oss. Hever Gud nekkere mening om det, eller hvordan skulle bare finne det selv? Nei, Gud hei en apostel, Paulus, som hei sett hirar, han sette Timotheus og Efesus som hira, og Titus og Kretoi som hira. Og her skriver han som apostel løybøyninger tiltar hirarna, hvordan menigheten skipa, og være en sånn skipa her ta, og hette kom jo i Guds år, og hette det som vi tar ut opp når Nya testamentet lesa, ja, så det Guds år. Og det det sjåvande. Og vil vi skipa okken etter Guds vilja, så det som Paulus skriver i Guds vilje til alle tøyer, oansett hvordan tøyer anden oansett hvordan langt frafallet kommer, og hva normer i øynene for samfunnet. Det løyga mykje. Biskoperen, 4 Timotheus 3 og Titus 8. Og til at en biskoper omskjønnermever, til prekvar Titus 8, til at en biskoper må være avlastande som omskjønnermever Guds. Så en biskoper omskjønnermever, men året biskoper et bibelst år. Det ser bibelst av bishop. Det en hakstur og en stedbundnare menighet. Etla hvis det ankra menighet som knyttar saman, og du hever en som Paulus, eller du hagri atter, så kan det være en erska eller en iver biskoper. Det bare en iver hyre. Men i allomføren det menn. Der kunne ikke være kvinner. Og det kan du kalla hva du vilt. Du kan kalla det mannssjåvinistisk og gammaldags og alt det her. Ja, Guds minster et patriarkisk samfunn. Guds idé og Guds minster patriarki. Patri kommer fra pater til feir, og arsk til en arch, til det haksta, til feir høverskaper, feir løsla. Det Guds, det så vissulige Guds. Ikke bare idé, men Guds minster. Guds år sier det så rævelig klart. Så er det grunden til at jeg slett iverhøver ikke kan, og iverhøver ikke vil, og omgang til ferie, jeg gav til å nekra en kvinnelig prest, så er det jeg gav til ikke omkring prester. Og at en prester, rattboende prester, ja, så er det medvår. Men en kvinnelig prest gav til ikke bare, jeg er anstikt for dem. Sjålten der sier seg være frelst der, og han sier hva der sier, der kan si at God vil kalla der. Jeg trykker dem ikke. God ganger ikke mot sin åre. Fyrda Korint 11, tror jeg. Men jeg vil haft ikke kunne vite at høver hvers manns Kristus, og høver kvinnerna mæveren, og høver Krist god. God feir, god sonur,
mæveren og kvinnan. Her er sti, her er en valda pyramida, kan du kalla det. Som Guds år setter opp og lærer. Og hatt er så dundrande Bibel, så det er særlig langt i 1. Mosebok, Genesis kapittel 3, vers 16. Vi kvinnorna sier han til god, jeg vil størlige markvalda tunna sorg og tunna frameling, og i sorg skal du bæra fram bøten, og tra tunn skal være til ektamanns tunns, og han skal stjøtna iver her. At jeg setter god opp her på denne veien, at mæveren skulle stjøtna iver kvinnene. Så hatt det bara forstyrst at han syndafallet, men at det vær til åren, at det bor langt i skapanar ordningen. Vi til at God skapar i mannen først, God skapar i mannen til sin sjåls, og så skapar han kvinnorna til mannen. Tog mæveren under gode og kvinnan under mannen. Kvinnan kan ikke komme over mannen og tala over han, så hever hun tilrant seg myndeløyga. Da hever hun tilrant seg myndeløyga. Angen ratskikar mæver setter seg i en såkallet Guds huse og lustar etter en kvinnemenneske at læra seg Guds år. Og så sier hun seg være prest og sier seg være kattelig av gode under kvarstje. God hever angar kvinnelige prester, og han har angar haft, og han får angar jeg til hava. Ikke øyntan, øynast øyn. Vi fer atter til 4 Timotheus 3. Vi stedfester til Johanni at en biskoper er en omskjønner med over. Og til minne meg rett, så er det det som Jakob Dahl skriver. Fyrstå med over, omskjønner med over, et eller annet sår, men King James sier a bishop. 4 Timotheus 3 fra vers 8. Hette er en sånn framsøgn om en over trai i biskopsembetet. Han tror et godt versk. Og en biskoper må være avlastande. Ekta mæveren tja øynar i ekta konu. Han skal være avlastande til nummer 8. Nummer 2 er han skal være ekta mæveren tja øynar i ekta konu. Ja, men så er det mer grundleggjande enn til at han skal være ekta mæveren tja øynar i ekta konu. Enn mer grundleggjande og mer innlysande er til at han bor ut, ja, men så er han mæver. Han kan ikke være ekta mæveren tja øynar i ekta konu, men være en kvinna. Som har koppet til en høtte. Og så har man ikke andelig forstand, anga bering for Guds forskriften og hans åri om mannjøtene, og jeg respekterer ikke en som skal lære Guds år som ikke har respekt for Guds år. Jeg kommer ikke under en slukan. Så bortur atle man ikke være. Og det har fortalt ikke gjort meg til. Ekta mæren til øyne er ekta konu. The husband of one wife. Det er ikke til at han skal være gifter. Det er bare til at vi vil ikke tog å være gifter, så skal han være av en slugens leie at han helder seg til konen han hever. Og han er ikke en som skiler seg, men fer hon, det har vi ofta lært for, og tås om, fer hans kona fra honom, og hon fer seg en annan. Så er hun drivet håret til honom, og så synder han ikke om han som skulle gifte seg oppatter. Og da er han helt ikke en flarkone med over. Han er stadigvæk ekta mæren til øyner ekta kone, hverje, tog som han hever nå. Det vil si han hever ikke tvær. Og han er ikke øyn som bare blekker øyne ut fersen, er det bare til han blir trøttere hinnere. Nei, til hvis jeg misser henne. Men hatt det så i spår. Hikk. Vi tar så om biskopsembetet og biskopen. Biskopen er ikke det som Jekvann Frøriksson er. Han kunne være en iverbiskoper. En biskoper er, og en omskjønnermæver er egentlig en pastorer. Det er en hakste mæver og en stedbundner menighet.
Det en biskopur. Det en omkjønarmæver. Og hikker du inn i falkakirkene, så det presteren. Tøy kan ingen prester være kvinna. Og tøy tar jeg suttje om kvinna og kallar seg prest, så hva skvett? Hun klikker. Hun har angra respekt for Guds året, og hever hun lyset her, og hever hun seta, er det ikke jobb for henne, så er det bare tegn til at hun angra respekt for Guds året. Ja, men en som ikke har respekt for Guds året, han skal ikke komme og lære meg Guds året. Eller hon, altså. Hva så vidt her? Djevin til gesta til einar ektakon, arvætjen drivligur, gaun abbore, djevin til gesta bludnis, skikka og fralæra. Ikkje djevin til voin, angens loare, ikkje gradgjera til skittun vinninge, men tålen med ujur, ikkje klandersvatte, ikkje adgjørndar samur. Ein som stjøtnar vel sin egna huset. Hver stjøtnar husen? Det kongren i husen. Det ikkje konan. Hevande sunne bøten og undergivne vi allar saumasemme. Det at ein mævur, if a man, ein mævur, vet ikkje hvordan stjøtna og sin egna huset, hvordan skal han teka seg av kyrkjegods, teka seg av til å være omkjønnar mævur. Ja, det han som styrer. Han hakste som styrer. Ikkje ein nøyomvendinge, at ikkje verande litter opp vid drambelete, han fattelig inn i fordøming djevelsins. Her at må han hava godt omvælig av tøymen som for juttan, at ikkje han fattelig inn i vannære og snærre djevelsins. Så kommer man til degnarna. Lykkaløs må degnarna være virlig. En degner en som tjener biskopen, en som ganger omkjønnermannen biskopen til handa, til å si, ja, en degner, eller en kyrkjetjenere. Tar skulle også være menn. Vera virlig, ikkje tvøytungu til, ikkje givne til negvoin, ikkje gradgjør et skitten vinninge. Haltande løndardom troarinnar og en røynar samvisko. Og let hesar fyrst vera røyndar, så han let har bruka degneembete, verande funner avlastande. Så stendur, en ta såløs mot tarra koner. Så du hatt bara et eika pregum til at sjalt degnaner menn, det her stendur hos tarra koner skulle vera. Og ta du hever hatta, hatta stendur godt nok ikkje som bøynløs pastor av biskopsembeten hvordan hans kona skal være, men ta hette galdande for tar eldstu, eller degnaner, så hette så sannelig øysene galdande for biskopen. Så du måste alltid hava til patriarkiet. Og jeg vet at folk tåler ikke patriarki, så er du kavhøyen. Ikke egentlig til at du ikke eller la meg heller si at du blinter. Du har en viring for Guds ordre, og det en satanisk skitter ut så all. Du skiten. Hette øynaste myndeløyke hins frelsta. Det Guds ord. Hver ditt støtt, folk? Enda såles motar av kone vera virligar, ikkje bektallarar, droligar, trofastar i öttenloton. Så sier han òsne, let degnarna vera ekta, mennene ikkje øynar i ekta kone. Øynar kone menn, altså. Stjøtnande bøtnen sunnum vel, og ekne husen sunnum. Sart du? Han sitter saman til degnarna. At han skulle stjøtna husen sunnum vel, så at han som stjøtnar husen til mævren, ikkje kone. Skill du? Så fer vi til Titus. Her skriver Paulus til Titus såleis, fra Titus 8:3. For hesa grund let til etter og kretøy, at du skulder seta og rett let har loter som vanda oi. Så at du kom her, folk var frelst, og her var kanskje 20-30 folk, og mange var her. Han let Titus være to etter her. Vi fra hvor er. Og så skriver han et brev 17, og tog lette det være etter, for at du skulle sette tingene i rettla, skipa tingene. Og så gjør han noen forskriftene for hvordan tingene skulle skipast. Og det stender i Guds åre, Guds evige, høylige åre, som prestene sier at de lærer og prætika. Og så kan de stikk motsatt tog, og fylle seg tog andan. Skal jeg ha respekt for tog? Jeg har respekt for tog.
Så du kastar skiten. Fotra tojarantanon. Og tojarantan satans ante. Det ikke Guds ante. Sjalt om det kyrkja, og sjalt om det prestor, kvartas øyter. Skøyt ja, hva øyter. Du skal respektera og elska Guds år. Du skal kalla det tryggvante. At du skulle sette og rattla tar loder som vanta ui, og innsetta elstar. Innsetta elstar. Hvordan nekvar, det vet man ikke. Så nek som man heier at jeg velger på seg, ganske 5 eller 6, typisk 6 elstar, som lukka som en murer. En murer her til å standa og stia på en annan, for at det skal holde skal standa, og til menn. Kvoi, tog menn jo sterskare. Tar jo 25% sterskare fysiskt, og god skapt tar til å være løyarar. Han skapt tar til å være løyarar. Bæg jo i møgnjøtene, og i familjene. Efesus 5 og Kolosserbrev 3. Og i samfunnet, Jesaja 3:12. Menn skapter og atleir av gode til å være løyarar. Og det en mynd som speklar Guds minster. Det som løser her i 4 Korint 11. Og Johanne. Høver hvers mans Kristus. Jeg vil til haft å vite at høver hvers mans Kristus, og høver kvinnerna mæveren, og høver Krist god. Sagt det til høverskaper, til myndeløgje. Det ikke bare alt lykka som, bare flautande og lykka mykje. Nei, den høverskaper her. Og det fra Guds skapar hånd mæveren. Vi får atter til Titus 8. Innsette eldstar i kvarjens steg, og jeg har fyrskipat her. Han sier da vi han tar en fjord. Han skulle innsette eldstar. Nekar veri avlastande, ekta mævren til øynar ekta kono, hevande trofast bøten, ikkje akkart for eurikjeskap eller austurli, tog at ein biskopur må være avlastande som omsjånar mævur Guds, ikkje sjálvraien, ikkje kjøtt fyrsten, ikkje given til voin, angens lovare, ikkje given til skittna vinning, men han elskar av gestablutne. Han elskar av gaun mannen, edrulig, rattviser, høylar og frahaltande. Sagt du, vi tar langt å lise det her. Ekta mæren joinar ekta kone. At det kan ikke være en kone. Ikke at han tog perversor! Og det det. Det andalega pervers. Andalega homoseksuell. Andalega reivrend, det som det nyvender opp. Respekt for etikken er anstig for etikken. Det var anka respekt for etikken bøk til skulle øydas for stand og pratika. Så jeg vil kjenne kvinnelige prest. Vil kjenne slett ikke. Jeg vil ikke bare anka respekt, jeg vil anstigt for dem. Anstigt for dem. Og det lukka mykje krusifikt og firmyntarlig og bla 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 og godt tjunaband og alt det bla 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 bla. Jeg lett ikke pekki ut det. Så hatt det altså det. Og hatt det brakka til ja. Nå, jeg halde det simpelt hen så langt ute.
Och det är spiltur nytt. Alltså jag har en pappa som är mitt i 40-årsåldern, han tossar om att det var släkt till till han var lytlas. Att han var yngre, 20 och 30. Att när jag kom till en för forskning. Så späckliga. Marion Beck var den första. Och så var onkel rävlig skriving i blöven och till att onkel ungdomslöjare som var med och han hade sagt han är rått tajmon här ute i Toftum. Från affär i kyrkju till och kyrkju som Marion Beck hon skulle prätka i kyrkju i Toftum. Och det var ett öligt skrivaroi i blöven av henne, alltså satans prästen och Marion Beck. Så här trutjar konerna i vavnen som säger sig vara präster. Det är slett inte. Det är inte omkjönare, det är inte biskopar, det är inte hyrar. Så att det är allt det samma. Omkjönare av biskopar och hyrar. Låt oss så färra till 4 Korint 14. Her skriver Paulus således til møgnene i Korint, og til øysene kom ut i Nya Testamentet, som jeg har givet der oppe på påskassan, som du ikke legger i, og til å være til tunne egne vannære. Fra 4 Korint 14, 34, lete kvinner tykkere halda tøgn i kyrkjen. Det er ikke løftøymene tala, har du godt sige, lete kvinner tykkere halda tøgn i kyrkjen. Det er ikke løftøymene tala, men tøymene bøy er under luttene, som øysene loven sier. Loven sier at øysene, men her er det Paulus som skriver at her, øysene brevet til en høytning av møgnehøyt. Utanfor jødadømmen. Han skriver til at det skal være sånn. Och det kommer ut i Nya Testamentet. Men så blir man bara bortförklara det och säga att det löser hur tojar han hur man också säger nej. Heter hur så god lär rockon och i sin norr. Visst du näkar respekt för Guds ord. Och tar som säger så lära Guds ord men stannar bortförklara det. Tar på för satan. Och kvar är det tar? Anna för präster. Eller mer inte 40% av prästorna. Men vad är det så? Jag tar måste själv finna det. Jag har länge funnit det vad det är. Och om ter vill jag lära när kan lot, låt er spyrja såna äkta män hemma. Till det är en skam till kvinnor att hela i kyrkene. Kvärt kom Guds ord ut från tikkon, eller kom det till tikkare ögnans. Så att kvinnor skulle ta i kyrkene. Ja, så ger man bara det här till, ja men okej, så skulle det shit och snacka med kyrkegång till värld, med en gudstjänastan värld, med en möte värld. Nej. Detta kunde vi då knyta till 4 Timoteus 4 Timoteus 2 11. Detta skriver Paulus till Timoteus här. Och detta är det samma ord, men detta gör det gröjare för oss hvis vi vill hålla oss till Guds ord alltså. Så ständer det här, låt kvinnorna lära och kvirre vid alla underkynne. Det lyssnar att du vill lösa på en här. Låt kvinnorna lära och kvirre vid alla underkynne. Men jag lov inte kvinnor att fralära. Så det är inte bara att jag skulle sitta sossa, men att jag skulle släppa helt att lära. Och vad är det här? Jag till stand och talarställen och tala. Och löja. Och tala verkligen god. Och över samkomna, över männen och över männen.
som er i tutt høtt. Så du tog det perversion. Det som vender opp. Og hver gjør det er Satan. Han koppar ødelen av høttet. Han vil noe koppa ødelen samfunnet av høttet. Jeg kan ikke inn i møgnøyder som er koppa av høttet av Satan. Jeg lover ikke kvinner av forallære, eller at tilrenne myndeløyga, så hun hever ikke myndeløyga, og spiller som om hun hever, så hever hun tilrant seg det, krattet seg det. Hun hever det, hun øyder ikke. Hun stender i en posisjon som ikke er given henne som kvinna. Altså, ja. Og du kallar det bibeltryggvand, og vil ikke tryggves ned, og kanskje varst ikke her. Har du lyst til Nytt Testamentet, Jack noen? Hetta er det som Guds ord lærer og mest hingen her. Hatta orskje slett ikke bæra. Hatta orskje slett ikke høyra. Nå er det fotlig heimen, fotlig heim til standa. Jeg vet det vel. Ikke bare til, men nesten alt. Hetta er kortene til som God lærer og i sønnen året. Og som vi sier, papen min som er 76, han sier til, hetta var det vanlige før. Og det som vi sutja nå, det var fullstendig fremmint da han var unge med vår. Ikke bare ta, men og i alden er atteretter. Hva er det? Tog man grunnleggende fylte forskriften og Guds åre. Ja, men det er så lovist. Det er så lovart, så nei. Elska ditt med så halte båmøyne, sier Jesus. Vi viser god i at elska han. Vi halte, ikke bare hans her båmøyne, men også hans her forskrifter. Tror han ikke engang det er respekt for det gode hvis du ikke overhøver giver hans her forskrift om gater. Anker respekt. Jeg var ansikt for det. Total ansikt for det, Jeg var total ansikt for det, Og hinna var i vavnen. Og alle hinner såkalla kvinnelige prestander. Og i färgen, det er satans ansikter. For det er han øynast. God er først ikke kallet deg eller innsett deg. Det er kallet deg sjálvar. Og Guds år gjør deg ikke lov til at stand ut i plassen til å stille deg sjálvar. Oi! God gonger ikke med sin år. Eller spekt deg hva det sier. Det er fløyten lukka meg ikke. Eller vi ikke kvinner fra allere eller at tilrenne myndelag i mannen, men at vi er kvirre. Og vi sitter og halda munn. Så som jeg sier vi misjonsfalt ut i skåpen av sinne. Lukka det er rent. Helst vi er så iver andaligt. Tåler ikke Guds år. Hvor sier han etter her? At han lovde ikke kvinnen at fralæra, teach, eller at tilrenne myndelag over mannen. Usurp authority over the man. Usurp til tilrenne. Han sier så i vers 13 her, og i 4 Timotheus 2:13, tog at Adam var først mynda over, så han Eva. Så til at god mynda Adam først, og så han i egen mynd. Og så sier han, det er ikke godt med en ansmatter, jeg vil gjøre henne medhjelp. Og så tog han og drivja på henne og skapte henne en hjelp. Ikke en medhjelp. En hjelp som er hørselig til landsherre. Ikke medhjelp. An help meet for him. Meet, M-E-E-T, en hjelp som er hørselig til landsherre. Så at Adam var først mynda av søyan Eva, og Adam var ikke tøybaur, men kvinnan verande tøyba var i misgjerne. Kvinnan var tøyba, lokka, nesadrien, snutt, av Satan. Satan kom her, kan snuta, han snutte kvinnan. Hon er kjenslodriven og veik, og det sørst du. Ta det er press på, ta det er press av heimsens anda over et eller annet mål, så må mæveren komme her og være psykologisk stol for konna. Nei. Det sier meg bare til at hvordan reivrent og sataniske det er. Det var koppet til høtte. Og det vet at det er eldre. Og da jeg var 18 år, da spurte jeg 2 gamle menn ut av toften.
Hvor jeg og en annan, vi spurte två gamla män, Ernst og Søren, hvor det så til bara mannlige hyrar allastane, og mannlige eldstar, mannlige eldstar? Ja, men det stendur skriva, sier Søren. Det stendur skriva. Og det her det stendur skriva, det stendur en skriva. Ja, men så kunne du bara för att bröta det. Eller bara snacka om det, bara göra som vi till sig sätta. Och bara röra kan i dagsens texter. Som vi får att läsa, det är dagsens texter och filosofera i tog och ge att något gott under gamla smule och bli en tonaleie och hej, välkommen och ja. Jeg stod ikke først i jobben til kun. Det kan reiver enda satans armar til der. Armar jeg kom. Og så hører man, det var akkurat, hennes navn var drie, det var et annet press om LGBT i samfunnet. Hun har ikke sagt noe om LGBT, hun har bare sagt at hun var det var bara till hon var fyra familjer. Alltså hon har inte sagt något om det tog. Det tar ögonen att göra. Inte hon, men tar öga prästarna att göra som alla öga vara män. Och till tog prästar öga vara män. Till män har varit styrst till att göra det. Visst är det män. Det här konar halta. Bängnar och känslodrivnar och få psykologiska stol från sin man. Ta man med över själva. Eller ta kräver en Guds med över själva. En Guds med är under vanja själv så gode. Han och god i sig. God fäger, god soneren, mäveren och konan. Hatta det som Bibeln lär. Det tålar det släck. Att det vurst det som Bibeln lærer. Så snackar vi om en man och en Rona 2016. Alltså man får in i tunna kanal. Det eneste snackar om det är att konor till akta männen och männen iver. Alltså det är det eneste snackar om. Frafallen reiver endur satans spottar. Jeg prater ikke godt år, tar jeg sier det. Og nei, ikke gjør man ikke med det, og man legger den ikke ut da. Man legger den ikke ut da. Og man spottar det. God sier det kun. Og nå vet jeg hva Guds år lærer. Og at det jeg har nok sagt at det i ødlom nivå, jeg lette meg bare tenke det først, Jesaja. Jesaja 3:12. Hvert falskje mine vivugur. Bøtten å tåra kuarar. Det er jo ikke rett. Bøtten kuarar. Ta bøtten blir reella frekk og opprisen, og ta mennene ta lyd kilemannen. Og kvinnor stjøtna iver tøymen, iver kvarjon, kvinnor stjøtna iver mannen. Så at det setter godt fram som, les Jesaja 3, allan kapitlen, han talar om Israel som totalt frafallet og stod dømen og nær. Og til her samfunnet, føreska samfunnet i det stendur. Totalt frafallet og dømen og nær. Og kvinner stjøtna og bytlingar stand og valta. Kalle Johansen og Anna Lorst. Onka mening, onka ryggrad, onka styrke, onka nekka som helst. Det er bare at nå vel domtur av falskjene. Du kanst ikke være vel domtur av en godleg som reiver en satans falskjene som farger i det. Voit her tar alle menn tella vel om det. Det er det samme gjør det fedrane om det falske profetene.
Hon har jo ikke sagt det med de LGBT, nei, det har hun aldri funnet på å gjøre, det har hun aldri ikke tåret å gjøre. Men det er det som øyne for rattur, sannur, prester, øyer å gjøre. Og her var som prester gjort det, ja? Sverre Steinholm hever. Bergur Debes hever sålesnær nøklunta. Og anker annar, jo, Søymen av Strandon, han hever. Her er trutcher. Jeg har alltid sagt det. Guds prester i førjen er mittel trutcher og 5. Tar som kallar seg Guds prester i førjen i det, og leser av Bibeln og sier seg være tryggvande, sier seg være frelster. Og ikke tala klart og tøyelig i møtesnir reivrenda satans godløsning som kom fyrir seg i førjen i det. Tøyr er steindeir frafallner. Og ikke sutt navn verdig, ikke verdig til å være løyarar, eller biskopar, eller omkjønarmenn, eller hirar, eller nekka som helst. At det er egentlig det samme, varst du. Omkjønarmenn, biskopar og hirar. Hva folk som møyne vi vikur, bøtner og tar kroarar og kvinnor stjøtna i vitøymon. Og folk møyt. De som løya til elva tæra færa skoivun og øya ved rasa tøyna. Destroy the way of thy paths. Kvinnor stjøtni vi tikkum. Hvor er det gale? Ja, men Gud sier det langt i Genesis 3:16. Og han skal stjøtni vi til her. Gud styrste til. Og Paulus tar han tåsar om hvor kvinnan skal sitte og teia i samkomne og ikke læra til tøy, ikke bare tøy det som Gud sier her ved kvinnerne, men til det gonger helt atter til skapanar ordningen, tøy at det ikke bare en avløying av syndafallen, at det gonger atter til skapanar ordningen, tøy at Adam var skapar først, og så han Eva. Det er grunden for at kvinnan skal teia og ikke læra mannen. Altså, hatta virka så totalt urgammalt. Nå hadde ikke eldre enn 30-40 år. Samfunnet som det er i det, er du kanskje 30 år, du heldur at det er pura fremmed som snakker om, for å snakke vi omkring gamlan, forsvara gamlan i familien der, om ditt, omkring, til å passe til at det var så der fyr. Ja, gå, det passer. Vi lever i sørste tøy, og Guds ord sier det skulle komme våa samme tøyer, og det skulle komme frafall når Jesus kommer etter. Det frafallet er her nå. Efesus 5. Efesus 5, nu hittar jag inn i konu, mann og tjonabanden. Ekta konur, Efesus 5, 22. Ekta konur, undergjevet tikkun sjálvar i fritikkar eknu ekta mannen som herranen. Tog at ekta mævren er høvur ekta konar, ta laus vi til 4.1-3 i Janne. Jeg vil gjøre det kunne vite at høvur kvinnerna er mævren. Høver hvers manns i Kristus, og høver kvinner i mævren. Han sitter sammen her. Hvor til han er skaptur for. Han er skaptur i Guds mynd. Egentlig ombår mævren Kristus for sin kone. Og vi har vært undergiven honom aktar om Krist og undergivet seg på en måte han, og i utøy. Tøy at hun aktar Guds år. Ja, så skal han finne seg en godlig mann at undergjeva seg. Alt annet er bratt fall. Tessvegna og så kyrkjan er undergivne i fri Kristi. Er kyrkjan undergivne i fri Kristi, jeg sjåvande. Såløys veri ekta konurnar fyrir sin ekta og ekta mannen og i ætlen loton. Undergiven. Ja. Ja.
ekta koner undergivet tykken sjálvar fyrir tykker egnu ekta mannen ötlen lutun, nei, fyrir tykker egnu ekta mannen som herran. Til at ekta mannen høvur ekta koner, enda eins og Kristus høvur kyrkjunar, og han frelsar likamsins. Tess vegna eins og Kristus, eins og kyrkjan undergivet fyrir Kristi, såløs veri ekta koner fyrir sin egnu ekta mannen i ötlen lutun. Ekta menn elsker ekta koner tykkare enda som Kristus også elskar kyrkjuna og gav seg sjálvan fyrir henne. At han måtte halka og rønse henne vid tvainsni av vattnet vid åren. Ja. Hetta altså det som Guds ord lærer, og øylet her ut i du kan halde om meg hva det vilja, at mer enn svekker, nå svekkur. Ikke svekkur. Jeg sier meg være en bibelsekvante, og til jeg en bibelsekvante. Og ta i tale for Gud, så taler jeg hans år. Og jeg er glad for at vi har akkur egne menighet. Selv om hun pikkeløyte. Til at det her kan ikke være en pastor av. Even min fletta kropp. At det skal være en pastor av en kyrkjo, som helst at kvinner kunne være hirar og pastorar. Efesus 4, 11. Og han gav sommar apostlar, og sommar profetar, og sommar evangelister, og sommar hirar og fralærere. Altså en hire kvært, ja til en hire hvis det tror alltid seier. Og hiren løyer seien, ja så det omkjønnermæveren som kvært, biskoper som kvært. Hire, pastorer, det det samme. Guds biskoper, omkjønnermenn, hirar menn, Guds eldste menn, Guds degnare menn. Tøy at det er grunn til en grunn for det. Det Guds skapar ordninger her. Og Paulus løyver ikke kvinnu av fralæra tøy at kvinnan var tøypa av Satan. Nå, til å si at slipper kvinnan for nek fram at, så det vant det her affær. Tøy at skriften langt lærst okkom til at tar Satan for av vittløya, så vittløyer han kventkine fyrr enn han vittløyer kaltkine. Og det sørste også i oppenberingene. Ta det så en av de sørste i skriften at her stender en kvinne og lærer, så er hun vittløyt en av menighet. Oppenberingene 2, fra 18. Og engelen til kyrkjen til jeg tøyre skriva. Hese ting sier soner Guds, som hever eie sunne løyk og en lå av elde, og hans føtter løyker fynnen kåpare. Veit verktøyne og velvild og tjenast og trygg og talmøtøyne og verktøyne. Og henne sørste at være fløyre enn henne fyrstu. Hevast hetta, jeg har nøkker få ting med det her. Jeg tøy at du løyver til hese kvinnene Jezebel, som kallar seg sjálva eina profetinnu, fralæra, og tøla tænara munar til fremja siløyse, og eta ting slater offra skolgodun. Det første han hei møte henne, det var til at møte møgnøytene ut i atur, det var til at det løyvde under kvinne og fralæra. Det skulle det ikke gjørst. Stendet til ansamalt, det stendet ikke ansamalt. Vi langt på lyset det. Og i 4 Korint 14, 34 og ut, og i 4 Timotheus 2, 11-13, at kvinna skal ikke lære møgnøytene. Så det første han er imot, og det hever god imot til alle som løyva tog. Det av frafallskaus. Og at tøla, hva er lojtjest han var enn kvinnen i at tøla? Han brukar sånne feminine og det bleita og at det tant og kjensler og
att ta synd och allt det där, allt det. Tøla tænare munna til fremja siløyse. Urslit vera til fra liv siløyse. Tog at hon sagt Guds lov? Nei, det er ikke farligt. Det er ikke farligt. Sjalt det skjer gift, så er det gift for gode. Og at eta ting slatra fra skolgoden. Hun løyte deg langer ut inntil det enda vi at de slater offra til høyt og samfunnet vi ytler andre. Slater offra, auto ting som er slater offra til skolgodar. Og saman ber man til vi fyrirkring 8 eller hva det er. Så sier Paulus til at hvis du eter det som ting som er slater offra skolgodar, og eter det som til, han kunne godt eter det, men så han bare eter som kjøtt, men til jeg har haft lot ut i andalega. Og her sier Paulus til at jeg vil ikke at de skulle ha samfunnet vi ytler andre, eller vi djævlar. Det er ikke falskjen her til det jeg har gjørst. Det er ikke bare etter som kjøtt, og bare be ut i halvgata. Det er etter det som kjøtt som er offret til skolgodar. Og hver ganger løyen tar du til kvinnelige prester, løyen ganger bort til Vatikanen i Rom. Under Antikrist. Tog at man er ikke styrke til at skjerjøkken sier at det er falskt. Og man er ikke styrke til at skjerjøkken til å si at det er imot LGBT. Guds år er imot døy. Guds år kalt om at her at det er sint. Jeg kan angant deg under vi. Tenk det livet. Du kan skrive hva du vilja. Hatt er sagt å kjønne kvinnelig prest gjerra. Hatt er vi sett for prester gjør tider til, og tar i bajmenn. Det er trutjer. Sverige Steinhøll, Søymena Stronton, og Bergur. Bergur kanskje sin halvor. Bergur prater kanskje mer mot siløys og sånne ting, rævlige ting som, men Sverige Steinhøll, han pura grøyer. Du var ikke hva han stender. Tar vi kjenner som brøver. Men jeg sitter som hadde i meg. Jeg er slett part av folkekirkene. Jeg kunne melde meg i Ørest til Lorten og i margen. Jeg har all respekt for det sånn.